En mann ble funnet død på isen på Gjertsjøen i Nordre Follo i Akershus i dag, og politiet etterforsker dødsfallet som mistenkelig. Kriminalteknikere har undersøkt en bolig like ved innsjøen. Her var kriminalteknikerne og gikk. For Henrik Chilla, som driver restauranten Villa Sandvigen ved Gjertsjøen, ble det en spesiell formiddag. Etter at politiet banket på døren og fortalte at det var funnet en død mann ute på isen. Da ser jeg en livløs person ligge 30 meter utenfor vannkanten ut på isen, på ryggen. Politiet betegner dødsfallet som mistenkelig. Det er mistenkelig i den forstand at vi ikke vet dødsårsaken. Vi vet ikke hvem han er, og vi vet ikke hvorfor vedkommende var så tynnkledd som han var. Kriminalteknikere har i dag undersøkt et bolighus like ved. Vi har funnet noe spor på stedet som kan knyttes til denne personen, men vi vet ikke sikkert, og vi vil komme tilbake når vi vet mer om saken. Restauranten har overvåkningskameraer, og politiet har sett videoen fra i natt. NRK får opplyst at den viser en mann på tomten, men politiet vil ikke si om dette er den avdøde. De vil heller ikke kommentere disse blodsporene utenfor restauranten. Nå er det teknisk og taktisk undersøkelse som fortsetter, og vi vil komme tilbake når vi vet mer om saken.